Yeah.
哎，好。
Det er deg som har deg etterpå, jeg er fint. Det blir sammen med Tom, du. Du får si det nå! Ja, da må jeg bare... Ja, skal vi få hjelpa da? Kan dere som ikke flyr på dere nå? Det siste som så er. Må vi søke på ballen? Du, da kommer vi til å gjøre det. Thank you.
det gå nå? Ja. Ja, vi skal starte opp, tenker jeg. Ja, vi rekker opp litt på 2 minutter. Da tar vi hver vår, ja. Ja. Daglige treninger i 3 år.
Kan ikke kaste granat her nede i nå. Jeg har overtatt bare en kopi. Ja. Hvem det som har en kopi? Hver dag kjenner jeg så lenge. Det gir jeg ikke. Ja. Det er kanskje farlig å løpe den veien. Nei, det er ikke farlig å løpe den veien. Det er skulderen her litt. Det er vel to kuler, jeg gjør det.
kommer opp. Jeg gjør det. Det er en annen. Jeg løper nesten 3 minutter fort. Ja, det er sikkert treffe. Ja, jeg skal gjøre det. Han er oppe for det. Skal du varme på? Jeg synes jeg blir tyngre siden i fjor. Vi gidder ikke å springe en hel gang etter, altså. Men starter vi oppe i parken, så går målet ned. Vi kan ta tida på hver gang. Jeg skal ta tida på hver. Vi legger oss på to førstehjulene på 2,25, og så prøver vi å gå oss en minutter. Ja, der ser du. Ja, på andre siden nordisk. Ja, hva vil du så der borte? Jeg håper ikke i kjøp på veien. Nei, skal du begynne i dag? Det er dårlig til å kaste alt det. Er det så seng, dere? Det er fort, dere. Det går 3 kvarter bare til kasting, altså. Det plønner jeg meg i. Ta kulen. Det er ikke dårlig, det. Nei, da. Ta sammenlagt. Jeg har 2 kast, mener du? Ja, jeg har 2 kast. Får jeg 2 kast? Ja. Sammenlagt, da, mener du da? Ja, jeg tror jeg sitter høyre. Hvor langt skal kaste med gulvet, André? 8 meter i kirka. Hvorfor du får slutt i denne? Beste der, Abdo! Det er for mye folk her nå. Alt for mye. Her skal jeg inn. Jeg er på eget ansvar! Det er det som er over, da. 39! Ja, Trond er her nede. Ja, du kan spille. Alt for fort! Det er for fort!
Ja, men det... Har det begynt? Ja. Ikke rør den klokka før. Så de, du tar steinene og flagger den nede? Ja, det greit. 6 sekunder. Ja. Se opp! Ta for det helt! Takk for det gjorde du også. Vent litt! Det var det.